bevisst i veldig masse år. Har de tilrettelagt markedsføringsverktøy og seminarer som alle distributører i Norge har kunnet delta på. Med fremragende pedagogiske evner klarer de på en svært enkel og inspirerende måte å frembringe ethvert budskap. Det er lett for nye distributører å følge fremføringer, og alle, uansett organisasjon, verdsetter deres engasjement Norge rundt. Deres integritet og etiske nivå er av ypperste klasse. De har alltid forstått at langsiktig oppbygging av forretningen er det eneste fornuftige. Derfor har de i alle år vært opptatt av å følge Herbalife og DF sine etiske regler. Herbalife, DF Award, går til Per Christian og Nina Solberg. Nina kunne ikke være her i kveld, hun er hjemme i Trondheim, men jeg skal ta en telefon. For 18 år siden så ble jeg presentert for det selskapet, og takket først nei. Og etter 2 måneder bestemte jeg meg for å teste produktene for å bevise at de ikke virker. Og her står jeg i dag. Vi har hatt et fantastisk tid med selskapet, og jeg ser frem til de neste 18 årene med veldig stor glede. Og jeg er overbevist om at jeg for min del har kommet til den bransjen og det selskapet som jeg kommer til å jobbe med resten av livet. Og jeg håper resten her gjør det akkurat det samme, og står for det dere har startet med. Støtt bransjen, jobbe i bransjen og jobbe for det firmaet dere er i dag, og de produktene man elsker. Og da tror jeg vi har suksessfaktoren for alle, nemlig at vi må elske de produktene vi holder på med, stå for det etiske som både Direktesalgsforbundet og selskapene står for, jobbe mot samme mål og promotere hverandre, så kommer alle sammen til å nå de målene de har.